tulipan og en død. Du er redd nå, du er redd, mumler bordet, de kalkede vegger, for tulipanens øye er blitt enda større. Tulipanens øye er blitt enda større, og fyller det fremmede rom med avsindig liv. Det er som om veggene blusser, og mitt hjerte blusser i snørende angst. Hva vil du meg, tulipan? Hvem ber du for? Men tulipan stirrer og stirrer, hvitt åpent som et døvstumt barn i dødsangst, mens den søsken står med bøyde hoder og blinde blikk. De kalkede vegger i hotellrommet blusser gjennom mine angstfylte spørsmål. Redde hvem, redde hva, stirrende tulipan. Og jeg ser på den om den vil forvandles til det egentlige foran meg, bli veldig og vokse med sine røde kronblad inn i en verden som vil åpne seg snart. Da ser jeg at den er begynt å visne. Kronbladene krøller seg ytterst. Langsomt bøyer stilken seg. Og hjertet isner i meg av sorg, av ond visshet. Jeg presser lippene mot de krøllete bladene for å glatte dem ut. Kysser stilken for å gi den nytt liv. Men bladene krøller seg, stilken bøyer seg, og sorgen gjennomstrømmer meg, og jeg hører en stemme som hvisker, er det min egen? Venn, venn, men hvilken? Efter den onde natten kom morgenen, og med den avisen hvor det sto at dikteren plutselig var død.